Det finnes en Robin Hood i Tromsøs gater. Han er en helt vanlig mann og ingen tater. Hver en dag hjelper han de som sliter mest, for han vil at dem skal nyte livet alltid best. Han skaffer dem mat og drikke hver en dag, gir dem varme og kjærlighet med velbehag. Der han nå alltid bruker disse så varme ord: jeg er så glad i dere her på denne vakre jord. I 15 år har han vært helten her i byen vår. Han kjemper for svake hver en dag som går. Denne glede som han nå gir hver eneste en, den vil for alltid være så god og ekte og ren. Nå kan du gå i hans butikk, gi han et bitte lite nikk. Da gir han deg noen klær. Ja, hans hjerte, det er jo så svært.